Hva du ser på? Er det musling? Du må komme her og se. Kom og se. Jeg kom. Fort. Så flinke. Skal du gå og se i gang til om det er musling? Og selger. Jeg går og se. Gå og se. Jeg må se ifra hvis det er. Så flinke.